Omvendt statistikk. Vi fortsetter på kapittel 8, estimering av konfidensintervaller. Vi skal se på konfidensintervall, og spesielt skal vi se på den siste her, konfidensintervall for standardavviket sigma. Vi har to begrep i den kapittelet her som er viktig å få med seg. Det er at vi først må ha en estimator for den parameteren vi skal estimere, og deretter finne et konfidensintervall for å si noe om den estimatoren. Vi skal nå ha følgende estimator for konfidensintervallet, og da setter vi en hatt på den, sigma, og det er da følgende uttrykk vi skal finne, som vi bruker som estimator, og som vi vet fra en tidligere video, er forventningsrett, den sigmaen her. Og når det gjelder konfidensintervall, så deler vi mellom stor og liten n. Og i dette tilfellet her så skal vi da se på konfidensintervall for sigma her nå, og vise at det er gitt ved følgende bokstavuttrykk, altså det uttrykket her, og at den numeriske verdien blir dette. Så skal vi prøve å tolke det litt. Og prosedyra her nå blir akkurat det samme som det har vært tidligere i videoer, men vi har en annen fordeling, det skal vi snart komme tilbake til. Så eksempelet er det samme eksempelet som vi har gjort hele tiden. Finn det eksakte konfidensintervallet for, og her skal det være sigma, av effekten av legemiddelet. Sånn. Så vi starter med å definere, vi skal finne da sigmaen for y, der yi er da effekten av legemiddel nummer i for forsøksvariablene, og den nakne y-en, det er da effekten av legemiddel for en tilfeldig valgt pasient i populasjonen. Og for de 100 pasientene som vi har, utvalget som vi har, så var effekten gitt ved tabellen der. Og da har vi også fra en tidligere kapittel at vi har såkalt chi-kvadratfordeling av følgende variabel. En variabel som vi kaller k, den er da sigma s, eller sy kvadrat delt på sigma i andre delt på n minus 1. Den her er da det vi kaller chi kvadratfordelt med n minus 1 frihetsgrader. Dette var vanskelig. Ok, hva betyr det her? Det betyr det at denne kombinasjonen her av variabler, der sigmaen er ukjent, er den sanne ukjente sigmaen som vi prøver å finne et konfidensintervall for. Den er da relatert til sy-en, altså variansen til den empiriske variansen, beskrevet av stokastiske variabler, som vi har definert tidligere. Og den brøkken her, den viser seg å være chi-kvadratfordelt. Det må vi bare ta for god fisk, for det var noe vi, et resultat som vi presenterte som en læresetning, som et teorem, fra kapittel 4 eller 5. Og da ser du at resultatene fra tidligere må vi også bruke her nå. Så vi ser at undervisningen og de forskjellige kapitlene, og også de forskjellige fagene, er koblet mot hverandre. Så det er viktig å se sammenhengene mellom både kapittel internt i fagene, og også på kryss av fagene. For det er sammenhenger mellom ting i verden veldig ofte. Bare si litt om chi-kvadratfordelingen, hvordan den ser ut. Den er veldig annerledes enn normalfordelingen, i hvert fall for små frihetsgrader. Og hvis vi ser frihetsgrader ny her, da, her burde vi kanskje kalt det ny minus 1, for i en del sammenhenger så gjøres det. Man kalte det bare n her nå da, i stedet for. Men hvis vi har da for eksempel to frihetsgrader, så blir det sånn, skal vi se her, to frihetsgrader, så blir det sånn som den blå linjen her nå. Og hvis vi da har ni frihetsgrader, sånn som denne, skal vi se, eller ja, hvis vi har da denne, tre frihetsgrader, så er det vel denne. Og du ser at denne, den er ikke symmetrisk, det er det første vi ser. For det er, la oss si at midten er her da, så ser du at den definitivt ikke er symmetrisk, og den også er sånn at den starter på null, og så går den bare utover til uendelig bortover der, og videre bortover den veien. Så da ser vi at chi-kvadratfordelingen, den har faktisk en del annerledes egenskaper enn normalfordelingen og student-t-fordelingen som vi har sett på tidligere. Så det må vi ta med oss inn når vi da skal konstruere et konfidensintervall for sigma. Og sigma for y,
Det er da samme som, eller variansen for y er det samme som for variansen for de forsøksvariablene, som er da den sanne variansen som vi ønsker å estimere, og det er den som også inngår her i den kombinasjonen av k-stokastiske variabel, som er da chi kvadrat med n minus 1 frihetsgrader. Tilsvarende for forventning av y, den er samme forventningen som forsøksvariablene, som er da lik my. Dette er rett og slett bare en oppsummering av det generelle antakelsene vi har i det kapitlet her, i det at det er identisk uavhengige fordelinger. Identical independent, identical distributions. Og det betyr om konsekvensene av denne antakelsen er disse to ligningene her, at vi antar at forventningene til hver enkelt pasient og variansen til hver enkelt pasient av de 100 er lik, og lik også variansen til en tilfeldig valgt person blant populasjonspasientene. Da kommer vi til standardspørsmålet vårt. Finn et eksakt konfidensintervall for sigma, skal det da være her. Så vi ser at vi skal da finne konfidensintervallet for sigma her nå. Og den får den forventningsrette estimator sigma hatt. Og sigma hatt i andre, det er da det vi kaller sy i andre, som er da denne størrelsen her, med denne riktige, skal jeg til å si da, prefaktoren, slik at den er forventningsrett. Og husk også på at det her er da det samme som avvik, er på formen avvik i andre, så da skjønner vi at dette her, og når den tillegger forventningsrett, er da en god kandidat til å være en estimator for sigmaen vår, som vi ønsker da å finne et konfidensintervall for. Og vi skal ha da som vanlig et konfidensintervall på 0,05. Løsning. Dette her er da altså utgangspunktet, og her skal det da stå sigma, sånn som dette her. Og så skal det stå sigma der, sånn som dette. Så det var bra vi korrigerte det, og her skal det stå sigma. Og da ser vi at dette her er altså den ligningen som bestemmer lower bound og upper bound for sigmaen vår, som vi skal bestemme. Og det er denne ligningen her vi atter en gang nødvendig å manipulere, slik at vi får det på den formen der, og deretter lese av lower bound og upper bound. Og da går vi da fra sigma, skal det stå her, nei, ikke der, men der. Og da går vi her fra y-verden, eller y-bar-verden om du vil, og over til da det vi kaller k-verden. Fordi at i k-verden, der er det de kvantilene til i dette tilfellet chi kvadrat-fordelingen leve. Og chi kvadrat, det er kvantilene her nå, ser ut som en x, men det er sånn litt krøllete x som heter chi, og som en gresk symbol. Og det er da den øvre kvantilen her nå, og den nedre kvantilen her nå, i da k-verden. Og dem her kan vi finne ved hjelp av GeoGebra, for det er en sånn standardisert måte og variabel som gjør at det her er da et enkelt tabelloppslag, men vi må da skrive den i termer av den parameteren som vi ønsker å finne en ulikhet for. Så da ser vi her at i y-bar-verden her nå, så ser vi at da er det lower bound og upper bound for sigma, og det er det vi er dreier som her da. Her skal det stå sigma, sigma og sigma. Og sigma, og da må vi gå fra den y-bar-verden her nå, og over til den k-verden, om du vil. Så det vi da gjør, er å sette inn for k, så det eneste det vi har gjort her, er å sette inn for k her nå, og bare ta det for god fisk, det læresetningen, og henvise til det læresetningen vi hadde i kapittel 5. Og ellers så er den ligningen her uendret. Men det vi nå må gjøre, er å løse den der med hensyn på sigma alene. Og når vi gjør det, og det er litt algebra, men vi ser også at vi må da snu brøkken bare. Det kan vi gjøre, men da blir det også den der, blir også den der invers. Og da ser vi at når vi gjør det, så, og her er det litt algebra, og jeg har ikke tenkt å gå gjennom detaljene her nå, men det er bare å få altså den her alene for seg selv,
Og så ganger vi og deler vi med n minus 1, slik at det kommer på andre siden. Og så ser vi at hvor kommer den kvadratrota fra? Jo, man bare tenker oss litt om da, for da ser vi at sigma der nå. Og når vi får sigma alene der, så må vi ta bare kvadratrota på begge sidene, sånn som dette, for å få sigma selv, og ikke sigma alene. De detaljene der går vi ikke gjennom. Man tar det bare som en algebraisk faktum, at da har vi skrevet det uttrykket her på den formen her nå. Og da ser vi at vi kan bare da lese av dette uttrykket her, blir da lower bound, og så blir dette uttrykket der, det blir da upper bound for parameteren sigma. Så konklusjonen blir at konfidensintervallet er lower bound for sigma og upper bound for sigma. Det er da dette uttrykket her, og det er dette uttrykket der nå. Da har vi funnet en bokstavformel for det, som var det som oppgave A spurte om. Så fortsatte vi igjen da, for sigma skal det være her, og finne løsninger til det å finne en realisering, altså tall skal det være, realisering. Realisering, altså fin tall, for nå har vi funnet bokstavuttrykket, og da trenger vi SY fra tabellen som vi hadde tidligere, for det var de nøkkeltallene vi gjorde for vår N lik 100 eksperiment, og vi hadde 100 pasienter, og da sier vi at SY-en her, den er 0,0413, så den trenger vi fra tabellen. Så trenger vi fra GeoGebra eller Excel eller tabelloppslag kvantilene til chi kvadratfordelingen. Det er da chi alfa halve, som er chi 0,01, som er da 73,4. Og den øvre kvantilen er da chi 1 minus alfa halve. Det er da chi av 0,975, som er da 128,4. Og da setter vi det inn for lower bound for sigma. Vi setter inn tallet, og det her ser vi da først bokstaver, og så uttrykket, for vi setter inn da her for 100, og så setter vi en chi kvadrat her, 128,4, det var det vi fant ut her. Og så setter vi inn for den karen der, SY, standardavviket, som er 0,0413, og da trykker vi på knappen på kalkisen, eller GeoGebra, og får 0,0362. Og her ser du det kan være greit å ha med 4 desimaler. Tilsvarende for upper bound for parameteren sigma, det er da gitt ved dette matematiske uttrykket, og det er akkurat samme som før, men nå bruker vi da den nedre kvantilen her, og så setter vi inn for dette, eller tallet der om du vil, inn dit, og regner ut og får 0,0479. Så dermed så blir konklusjonen at realiseringen for vårt konfidensintervall for sigma, altså for sigma, det er lik 0,0362 og 0,0479. Det betyr at vi med 95% sikkerhet kan si at den sanne sigmaen ligger innenfor det intervallet her. Vi skal gi en liten figur på det snart. Og det er da det er 95% konfidensintervall for sigma. Så la oss nå oppsummere. Vi har sett på en estimator og et konfidensintervall. Og vi har sett på følgende estimator, sigma hatt estimatoren, og det er gitt på denne empiriske variansen, denne variansen her. Og vi har sett på asymptotisk konfidensintervall og eksakt konfidensintervall, og vi fant at dette her var altså konfidensintervallet for sigma. Det betyr at vi fant også at sigma hatt, den numeriske verdien for sigma hatt, det er da, la oss si at den er her da, 0,0413, den ligger her et sted. Da vet vi at lower bound for sigma er da 0,362, og upper bound er da 479. Så vi kan med 95% sikkerhet si at den sanne sigmaen ligger mellom 479 og 362. Det er vi 95% sikre på. Og det er sånn vi skal da tolke det konfidensintervallet der.
Så om det konfidensintervallet er stort eller lite, det sier altså noe om vi har mye usikkerhet eller liten usikkerhet forbundet med vår estimering av den ukjente sanne parameteren sigma.